Når andre kommuner skal ta dette i bruk, så føler vi at vi har på en måte forberedt grunnen, der er laget, altså løsningen fungerer, det vet vi, og vi har laget veldig mye produkter som kan brukes i kommunikasjonen. Og vi tror, eller jeg tror i hvert fall, at en stor del av jobben er å rekruttere brukere, kommunisere til innbyggerne at Helse Norge er der for de, og at innbyggerne er nødt til å begynne å bruke Helse Norge for at dette skal bli en suksess. For kommunene så tenker jeg at det er viktig at man legger til rette for kommunikasjon med innbyggerne. Og at man har felles løsninger på dette. Det er ikke opp til hver enkelt kommune hvordan dette skal gjøres, men at man har de samme løsningene for å kommunisere. En av de tingene vi lærte i piloten var at vi måtte sende en velkomstmelding. Så vi har sendt over 300 velkomstmeldinger. Og noen av de velkomstmeldingene har brukerne svar på, og det har satt i gang en dialog, og at da vet brukerne at de faktisk kan kontakte oss via Helse Norge. Så det ser vi, godt tips til andre kommuner som skal i gang, få til et regime med å fortelle brukerne som da allerede er digitalt aktive, at nå er også kommunen der. Og derfor er det så viktig at innbyggerne faktisk begynner å bruke Helse Norge. Det er nøkkel til å egentlig lykkes med DigiHelse-prosjektet. DigiHelse er en av de prosjektene som gjør at de kan mer styre sin hverdag i forhold til å svare på henvendelser, følge opp dialogen og kommunikasjonen med pårørende og brukere når de har mulighet, når de har tid. Og det gir en god kvalitet og en bedre arbeidshverdag for våre ansatte. Vi var jo veldig spente på hvordan de ansatte skulle ta imot denne løsningen, og om det var teknisk vanskelig og så videre. Og så tilbakemeldingen vi har fått er jo nei, det er lett å ta i bruk. Man er jo alltid litt redd for nye ting, og noen som har sagt her liksom, ja, det er en sånn blanding mellom Messenger og Facebook, og det kan jo alle bruke, alle er jo på disse tjenestene nesten. Så det har vært overraskende hvor positivt de ansatte har vært. Det er alltid litt skepsis når man kommer med nye ting, men vi er strålende fornøyde med hvordan de ansatte har tatt imot dette her, og de er våre beste representanter mot brukerne. Jeg personlig synes jo at dette er et veldig spennende prosjekt. Jeg anser det egentlig ikke som et prosjekt lenger. For meg er dette en del av arbeidshverdagen. Tenker at de som skal ta dette i bruk for øvrig i landet vårt, de må bare komme i gang.